Ja, dette rådhuset I Merida. Rett med siden av den så finnes det noen kjekke uteserveringer. Egentlig veldig kjekke uteserveringer. Men noen idioter der inne på rådhuset synes ikke at de ser fine nok ut. Så se her. I morgen må alle sammen komme og være med og slåss for disse fine tradisjonene. Det fire kiosker det snakk om. Fire selvstendige næringsdrivende. På hver sitt hjørne og plass av det Spania. Så ser jeg en rett frem der, nå. Det tidlig på kvelden enda, så det ikke noen sånn kjempebesøk. Og så det en rett bakom fontenen her nå. Det sikkert ikke noen kjempebesøk der heller, for det som sagt litt tidlig på kvelden. Men der ligger altså nummer to. Så har vi en her. Det ikke noen stort besøk der heller, men det ikke det som problemet. Altså problemet det at noen idioter som jobber oppi her har funnet ut at det ser ikke fint nok ut. De vil heller at det skal se ut sånn som på Aker Brygge. Så her. Det noe tross alt ikke så verdt besøk heller. Og ja, i morgen så skal jo denne demonstrasjonen være da. Så da skal jeg love deg akkurat det. Vi skal filme litt, og så skal vi se. Kanskje jeg legger ned en sånn fin tradisjon. Dette her alt for verdifullt for Merida. Ja, I morgen ringer klokken hos det på seg for disse kioskene. Still opp klokka 9 I morgen kveld og vær med og demonstrer for å bevare denne tradisjonen. Og dette må vi beholde. Merida uten kioskene på plassen. Hva slags håpløst edruskapsprosjekt vil det bli da?